Hei, jeg heter Frode Netskar, og jeg skal nå vise deg hvordan du setter opp din nye hjertestarter Sol AED+. Det første du skal gjøre er å løfte av lokket. Så tar du fram elektroden som følger med i pakningen. Så må du feste kontakten på denne måten. På elektroden så finnes det også en datostempling som viser hvor lang holdbarhet du har på elektroden din. Og for at du skal kunne lettere se det, så har du muligheten til å stikke denne ut gjennom en liten åpning i lokket. Så har du nå muligheten til å se holdbarheten. Det neste du gjør, det er å vende hjertestarteren på hodet. For så å kunne sette i batteriene. Du trenger her ikke noe verktøy, det holder med en liten mynt. Så er det i med batteriene, og det er til sammen 10 batterier. Før du setter på lokket, så må du vente til hjertestarteren kommer med en tilbakemelding om å trykke på en knapp. Hvis batteriene er nye, trykk på knappen. Og så trykker du på den blå knappen i bunnen. Så kan du legge lokket på. Nå er hjertestarteren din klar til å redde liv. Og i fronten her så har du et lite vindu som viser en grønn hake og som tyder på at den er klar til bruk.